Velkommen, Leif Anders til Nordnett. Hyggelig at du er her i dag. Tusen takk for det, Tommy. Så får du egentlig bare ta oss igjennom presentasjonen. Når du er ferdig der, så tar vi eventuelle spørsmål. Ja, ja. Jeg kan begynne å si litt om, altså vi går gjennom presentasjonen av Rurik i dag og vårt approach for vekst og finansieringsmarkedene. Jeg skal begynne med å si litt om egen bakgrunn, ettersom jeg nevnte det for Anders. Jeg har forvalt globale mandater i over 10 år, og jeg har vært hovedforvalter for Holmen Rurik, som vi skal gå gjennom i dag, siden fondet ble startet opp i november 2010, eller for rundt 7 år siden. Her er agendaen vi har satt sammen til dere i dag. Vi tenkte å begynne med å se litt på Ruriks investeringsområde i form av de globale vekst- og finansieringsmarkedene. Deretter så går vi videre og så nærmere på fondet sin investeringsfilosofi og porteføljesammensetning i form av Holberg sine jaktregler. Og så har vi lagt opp til en god bok til Q&A til slutt, dersom dere har spørsmål til presentasjonen. Her er dere teamet til Rurik. Jeg har presentert meg. Da ser vi 3 stykker. Harald Jeremiassen er co-pilot. Han har lang og tung erfaring fra finans. Han begynte å jobbe som porteføljeforvalter i Orkla sin investeringsdivisjon på 90-tallet. Jobbet der etter 10 år som partner i Viking Venture i Trondheim. Før han begynte hos oss i august 2011. Harald er også, ved siden av å være co-pilot på Rurik, så har Harald også hovedforvalter for Holberg Global. Tremann på teamet er Merete Berg. Hun er traderen vår og tar seg av alt det transaksjonsmessige. Hun tar seg også av brorparten av dialogen mot meglerapparatet vårt. Og det gjør at jeg og Harald kan fokusere så å si all vår tid på selskapsanalyse og investeringsbeslutninger. Hvis vi går rett på markedene her, så viser denne grafen aksjekursutviklingen til de fremvoksende økonomiene relativt til modne markeder. Så en stigende graf betyr at vekstmarkedene gjør det bedre enn de modne markedene, mens en farlig graf betyr at de gjør det dårligere. Og som dere ser av grafen her, så hadde vi først et hjul-tiår i de fremvoksende økonomiene, altså fra 2000 til 2010, hvor vekstmarkedene faktisk outperformet de modne markedene med over 200%. Deretter så ble det avløst av 5 magre år. I perioden fra 2010 til 2015 så var rollen snudd, og der outperformet faktisk aksjemarkedene i de modne markedene, vekstmarkedene, med rundt 100%. Og så merker vi oss også det at vi begynner å se konturene av en liten fiskekrok på slutten her. Et spørsmål vi får veldig ofte, det er hvordan det var mulig med disse 5 magre årene i vekstmarkedene. De fleste har fått med seg at på en måte den økonomiske veksten i realøkonomiene har vært høyere i de fremvoksende økonomiene gjennom hele denne 5-årsperioden. Så hvorfor har aksjemarkedene vært såpass svake relativt til modne markeder? En serie årsaker til det. Vi har sett nærmere på noen av de i tabell ute til venstre her. Og punkt nummer 1, det er at etter denne lange oppgangsperioden på 10 år, så var verdsettelsene høye. Både i aksjemarkedene, men kanskje også spesielt i valutamarkedene i de fremvoksende økonomiene. Men perioden her var også preget av et kraftig fall i olje- og råvarepriser. Det rammet en rekke vekstmarkeder hardt, og da spesielt land som Russland og ulike land i Midtøsten, Afrika og Latinamerika. Punkt nummer 3, et av de viktigste, det er avtagende veksttakt, eller avtagende økonomisk vekst. Som dere ser av tabellen til høyre her, så var den økonomiske veksten i de fremvoksende økonomiene ved inngangen til denne 5-årsperioden rekordhøy. Den lå på 7,4% for vekstmarkedsverden som helhet. Og deretter så har den faktisk falt hvert eneste år i 5 år, til den bunnet ut på 4% økonomisk vekst i 2015. Og det samme har vært tilfellet med vekstdifferansen relativt til modne markeder. Den har også falt hvert eneste år gjennom denne 5-årsperioden. Dette har igjen fått en serie konsekvenser. Et av de stedene vi har sett det best er for selskaper innenfor energi, råvarer
og kapitaltung industri, de giret opp for en høyvekstbane ved inngangen til perioden, og den kom aldri, og de har deretter da blitt rammet av overkapasitet, marginpress og fallende lønnsomhet. Andre ting som skjedde i løpet av boomen var at det bygde seg opp en del makroøkonomiske ubalanser, det er typisk i form av underskudd på handels- og betalingsbalanser. Rekke vekstmarkeder hadde også høy gjeldsvekst på slutten av oppturen, og måtte slite med det i etterkant. Og så er det ikke til å stikke under en stol at mange vekstmarkeder også sliter med strukturelle og politiske utfordringer, og land som Russland, Tyrkia, Brasil og Sør-Afrika er gode eksempler på det. Det siste punktet her er også veldig viktig. Denne femårsperioden var preget av kraftig dollarstyrkelse. Dollaren handlet mot kroner på 5,82 ved inngangen til perioden, altså ved utgangen av 2010, og steg helt opp til 8,84 ved utgangen av perioden. Og dette leder til en kraftig favorisering av de modne markedene med USA i spissen. Så en av de tingene som preget denne femårsperioden, det var på en måte en kapitalrotasjon ut av de fremvoksende økonomiene, og tilbake til USA og de modne markedene. Så det er viktig å si at vi sier jo ikke nå at disse bekymringene ute til venstre her er borte, men vi anser en fornyet optimisme rundt de fremvoksende økonomiene. Rasjonalet for det, det lyder på en måte som følger. Verdsettelsene de har kommet ned, valutakursene i vekstmarkedene har falt mye, aksjemarkedene har vært billige en god stund. Olje- og råvareprisene de har stabilisert seg og begynt å stige igjen. Og det tredje punktet er antageligvis det viktigste. Det går i forhold til den økonomiske veksten. Som dere ser av tabellen oppe til høyre her, så ser dere at 2016 er det første året på fem år hvor den økonomiske veksten i de fremvoksende økonomiene begynte å øke igjen. Og den økningen den fortsatte i fjor, eller 2017, og den ventet seg fortsette ytterligere i år. Flere nå venter en økonomisk vekstpakse på i overkant av 5% på 2018. Tall vi har tabell her, de er fra IMF. Samme skjedde med vekstdifferansen relativt til modne markeder. Etter å ha falt, at denne står i fem år, så begynte den også å stige igjen i 2016, og den ventes å øke ytterligere i år. Raskt gjennom noen av de andre punktene her, så flere av de makroøkonomiske ubalansene blitt rettet opp. Det er typisk litt på den harde måten, valutakursene har falt, og vekstmarkedene har økt sin konkurransekraft og drives nå med handelsoverskudd relativt til modne markeder. Så går vi ned til siste punktet og ser på dollaren, som en av de tingene som preget 2017. Det var relativt markant dollarsvekkelse. Vi ser det ikke så godt av tabellen, altså dollaren svekket seg 5% på norske kroner, men svekkelse var mye større mot euro og øvrige valutaer. Så det som da skjedde var at du fikk en kapitalrotasjon motsatt vei, altså typisk ut fra USA og inn i Europa og inn i de fremvoksende økonomiene. Og det har vi sett igjen i aksjemarkedene. Og tabellen nede på siden her, det viser aksjekursutviklingen i de fremvoksende økonomiene og i modne markeder. Som dere ser her, så ble 2016 det første året på fem år hvor vekstmarkedene outperformet modne markeder. Da med en relativt beskjeden margin på 3,6%. Og så fikk en for alvor traction på det i fjor, hvor vekstmarkedet leverte en meravkastning på i overkant av 14%. Det er selvfølgelig for tidlig å konkludere på noe i år. Vi merker oss det at vekstmarkedet har stått relativt godt imot i den korreksjonen vi har hatt ved inngangen av året. Så ser tallet her i tabellen også høy ut, men så er det viktig å rette fokus mot grafen. Når du ser på fiskekroken her, så er det forholdsvis beskjedent i forhold til den nedturen du har vært igjennom. Og det bør i så måte være betydelig mer å gå på i et lengre løp. Så det er viktig å si, vi har ikke noe sterkt syn på hvor markedene går i det korte bildet. Men det som gjør oss veldig sterk i troen på vekstmarkedene i det lengre løp, det er at en lang rekke megatrender eller økonomiske tyngdelover som arbeider i vekstmarkedene sin favør. I overkant av 6 milliarder mennesker, eller 85% av verdens befolkning, bor i de fremvoksende økonomiene. Og rundt 70% av veksten i verden
den skapes i de fremvoksende økonomiene. Men til tross for det, så står altså vekstmarkedene på kun 40% av verdens nominelle BNP, og kun 12% av verdens frie børsverdier. Og med det som utgangspunkt, så er det vår genuine overvisning av at de nederste søylediagrammet her, de vil bli trukket mot høyre i diagrammet over tid. Og dette er på en måte den generelle vekstmarkedshistorien. Men det vi har sett for Rurik sin del, er at det er behov for å nyansere bildet av vekstmarkedene noe. Det har vi forsøkt å gjøre på neste slide. Og det kartet her, det viser IMF sine vekstforventninger for 2018. Den er litt kontraintuitivt, men mørkeblått indikerer relativt lav økonomisk vekst. Mens desto mørkere grønn kartet blir, desto høyere ventes den økonomiske veksten å være. Så det er hovedsakelig to hovedkonklusjoner vi trekker når vi ser på kartet. Og den ene er at vekstmarkedet er et ekstremt heterogent investeringsområde. Altså det er store forskjeller eller ulikheter fra land til land. Og det gir et egentlig relativt liten mening å gruppere vekstmarkedene som en enhetlig gruppe. Og den andre er at hvis du helt skal aggregere noe opp her, så mener vi at to høyvekstregioner i verden, og det er Afrika og Asia. Hvis vi ser nærmere på Rurik's portefølje, så ser dere det at i overkant av 80% av den er investert i afrikanske og asiatiske vekstmarkeder. Dette er på en måte egentlig hovedpoenget i denne delen av presentasjonen. Det er det at det er forskjell på vekstmarkeder, og Rurik er da tungt posisjonert i det vi kan kalle de nye vekstmarkedene. Den figuren her er litt komplisert, men den viser IMF sine vekstforventninger neste fem år. Og budskapet vårt her, det er at de nye vekstmarkedene ute til høyre her, som Rurik har gått inn i, de ventes å levere en økonomisk vekst som er dobbelt så høy som de tradisjonelle vekstmarkedene her borte til venstre. Og grunnen til det er at de tradisjonelle vekstmarkedene, de har blitt fanget i en midtinntektsfelle. De har etter hvert blitt så rike at det blir vanskeligere og vanskeligere for dem å generere ny vekst eller ta ut nye produktivitetsforbedringer. Så på det velstandsnivået de har nådd, så regnes en økonomisk vekst på 3-4% som relativt bra. Her borte til høyre, så derimot situasjonen en helt annen. Dette er land som befinner seg i en tidlig vekst- og utviklingsfase, og de kan i teorien, altså opprettholde de nåværende vekstratene på 6-7% i mange tiår fremover. Og det kan de gjøre simpelt hen, og nær sagt ta ut på den samme reisen som en lang, lang rekke land har gjort før de. Mange av disse landene er i prinsipp der BRIC-landene og de tradisjonelle vekstmarkedene var for 10-15-20 år siden. Det er hovedsakelig tre ting vi synes er fascinerende med dette. Det ene er at vi mener at disse nye vekstmarkedene gir oss tilgang til selskaper med høyere vekst og høyere lønnsomhet enn markedet for øvrig. Og det andre er at dette er mindre markeder, litt utenfor alfarvei, og det gjør at vi gjerne får kjøpt de samme selskapene til en lavere verdsettelse enn markedet for øvrig. Det tredje, og nesten det beste, det er at våre større konkurrenter, de har blitt for store til å benytte seg av denne muligheten, så de blir i prinsipp tvunget til stor grad å operere her borte til venstre i de tradisjonelle vekstmarkedene. Det vi har gjort på den grafen her, her har vi tatt utgangspunkt i de samme kategoriene, og vi har grafet de over tid, eller siden årtusenskiftet, og hovedbudskapet vårt her, det er at det er ikke sånn at vi nå plutselig tror at disse nye vekstmarkedene skal gjøre det bra, og at de skal begynne å vokse. Dette er en veksthistorie som har vært i gang en god stund, og vi er sterke i troen på at den vil fortsette. Hvis vi ser både på de historiske vekstratene og forventningene til IMF de neste fem årene,
så ser vi det at de nye vekstmarkedene forventes å levere en økonomisk vekst som er dobbelt så høy som i de tradisjonelle vekstmarkedene, og tre ganger så høy som i de modne økonomiene her nede. Så vi er på mange måter overbevist om at vi i Rurik har valgt et av de mest spennende og vekstkraftige investeringsområdene i verden. Men samtidig så vet vi det at høy økonomisk vekst har ingen verdi dersom veksten ikke er lønnsom på selskapene sin del. Så hvordan skal vi på en måte kapitalisere på denne muligheten? Hva er det vi ser etter? Vi har definert et sett med jaktregler, og disse jaktreglene de er felles for alle Holberg sine aksjefond, som er en viktig del av Holberg sitt DNA. Og de går ut på følgende. Altså, vi investerer utelukkende i kvalitetsselskaper som drives med høy lønnsomhet eller kapitalavkastning. De skal ha attraktive vekstutsikter, de skal ha en god ledelse. De skal ha en robust og bærekraftig forretningsmodell. Selskapene skal også ha vist et utpreget fokus på å skape aksjonærverdier over tid. Regnværsbeskyttelse er også særdeles viktig i vekstmarkedene, så det kommer vi tilbake til. Så hovedbudskapet her er at vi har et kvalitetsfokus, og så søker vi å ikke kjøpe disse kvalitetsselskapene for dyr. Så når det går det billig, det må stå litt i hermetegn. Tenkte vi resten av presentasjonen og så nærmere på H-en, O-en, R-en og G-en i jaktreglene. Vi begynner med H-en på høy kapitalavkastning. Kongstanken med Rurik da investerer i selskaper som leverer overlegen verdiskapning over tid. Dersom et selskap skal levere overlegen verdiskapning, så er det i våre øyne primært avhengig av to hovedingredienser. Og det er høy lønnsomhet og attraktive vekstutsikter. Og selskap som drives med høy lønnsomhet har typisk noe unikt med seg. Det kan ha en god ledelse, det kan ha en sterk markeds- og industriposisjon, det kan ha en unik forretningsmodell, og så videre. Så det vi har gjort her, det er å vise egenkapitalavkastningen til samtlige porteføljeselskaper i Rurik. Og for å glatte ut engangseffekter, så har vi vist den gjennomsnittlige egenkapitalavkastningen selskapene har levert de siste 5 år. Som dere ser her, så har medianselskapet i Rurik levert en egenkapitalavkastning på 26% i denne perioden. Bare for å sette det i perspektiv, så er det på rundt det dobbelte av vekstmarkedene for øvrig, og på rundt det tredoble av snittet for selskapene på Oslo Børs. Så Rurik har en meget lønnsom portefølje. Hvis selskap skal levere overlegen verdiskapning, så er det ikke nok med høy lønnsomhet alene. Det må også ha attraktive vekstutsikter. Akkurat hva vekst angår, så mener vi Rurik har et unikt konkurransefortrinn i form av markedene fondet opererer i. Så det vi har gjort her, det er å vise den årlige omsetningsveksten til samtlige selskaper i fondet sin portefølje. Og medianselskapet her har levert en årlig omsetningsvekst på 17% de siste 5 år. Så må man gjerne slå av litt for inflasjon, men likevel en solid vekstkraft i selskapene. Et annet viktig poeng her er at her har vi brukt historiske tall. Dette er med andre ord selskaper som har levert. Hvor vi er trygge på ledelsen, vi er trygge på forretningsmodellen, og vi ut fra det og vår vurdering av selskapene sine fremtidsutsikter har posisjonert oss for en positiv reise i årene som kommer. Så vet vi det at det har vært noen krevende år i vekstmarkedet de siste 5 årene, typisk preget av fallende lønnsomhet og marginpress. Vi mener portføljeselskapene har jevnt over stått godt imot dette. Mye på grunn av sterke markeds- og industriposisjoner. Og medianselskapet har i lokal valuta levert en årlig vekst i resultatet per aksje på 21% de siste 5 år. Den grafen er litt komplisert, men den er veldig viktig i forhold til hvordan vi tenker. Den viser alle portføljeselskapene i Rurik X Finans.
Og den viser selskapene sin fri kontantstrøm i prosent av nettoresultatet. Og det vi synes er fascinerende her, det er at selv om disse selskapene ekspanderer kraftig, de vokser med 15-20% i året, så er det til tross for det selskapene sin fri kontantstrøm etter investeringer sterkt positiv. På medianselskapet så ligger den faktisk på 73% av nettoresultatet. Dette gjør portføljeselskapene veldig robuste. Det gjør at nesten alle investeringer finansieres over driften, og de er uavhengig av ekstern finansiering. Og selv når nesten alle organiske investeringer er gjort, så sitter selskapene igjen med betydelig mengde cash i selskapet. Den kan de da bruke til andre ting. De kan kjøpe opp mindre konkurrenter, de kan kjøpe tilbake egne aksjer, og de kan betale ut utbytter. At det også er en av grunnene til at utbyttegild i Rurik er såpass høy som den er. Den ligger på øyeblikket på 3,3% for porteføljen som helhet. Regnvannsbeskyttelse. En kjent stoff at dette med korrupsjon og politisk risiko, det er på en måte akilleshæl til alle vekstmarkedsfond. Begge deler i våre øyne en funksjon av velstands- og utdanningsnivå. Så ergo så vil du ha mer av det, eller ha langt mer av det, i fremvoksende økonomier enn du har i modne markeder. Så det kommer vi ikke rundt, det er på en måte noe vi må håndtere. Så hvordan håndterer vi det? Jo, vi styrer risikoen i fondet på tre nivåer. Vi styrer den på selskapsnivå, vi styrer den på bransjenivå, og vi styrer den på land- og regionnivå. Det viktigste vi gjør, det er det vi gjør på selskapsnivå. Og hva gjør vi der? Jo, vi har et utpreget fokus på kvalitetsselskaper. Og hva legger vi i kvalitetsselskap? Jo, det er de punktene dere ser på sliden her. Som dere ser, så er dette i prinsipp Holberg sine jaktregler. Så på selskapsnivå så mener vi Rurik er veldig robust. Men vår erfaring gjennom de 7 årene vi har forvaltet dette fondet er at det er ikke nok. Så vi må videre her. Så hva gjør vi på bransjenivå? Jo, vi har en sterk preferanse på selskaper med kapitallette forretningsmodeller som binder lite kapital når de ekspanderer. Og vi er jevnt over forsiktig, dette altså i de fremvoksende økonomiene, men altså med energi, olje, råvarer, naturressurser og kapitaltung industri å gjøre. Og grunnen til det er at vi mener at disse bransjene er mer utsatt i forhold til korrupsjon og har politisk risiko. Mest ekstreme tilfellet her er hvis en naturressurs blir nasjonalisert. Det skjer heldigvis ikke så ofte, men så ofte skjer i disse bransjene, spesielt når det går bra, det at den ofte får ulike endringer i skatter, avgifter og rammevilkår og så videre. Men bottom line her, det er jevnt og forsiktig med å investere i selskaper som forvalter fellesskapet sine goder. Vi foretrekker selskaper med kapitallette forretningsmodeller som på en måte har skapt verdiene sine selv. Så ser dere også av bransjesammensetningen i Rurik, mye konsum, helse, finans, IT og så videre, mens vi er relativt lett i energi og råvarer. Hvordan ser vi risikoen i forhold til land- og regionnivå? Med rubbel og bit så er det rundt 150 vekst- og potensialmarkeder i verden. Vi har valgt å investere i 16 av de, så allerede der så har vi gjort en relativt streng seleksjon. Vi kunne valgt ut de landene vi har mest tro på. Og utover det så er porteføljen bredt diversifisert. Den er spredt utover 16 forskjellige land og 4 forskjellige kontinenter. Så vi har vært gjennom disse 3 nivåene med risikostyring, så mener vi at vi sitter igjen med et fond eller med en portefølje med en fornuftig risikoprofil for en investor med en langsiktig investeringshorisont. Så da tenker vi 5 år eller mer. Rurik har altså levert et årlig standardavvik på 13% over de siste
5 årene. Så det er jo faktisk under det norske markedet. Her ser dere porteføljen til Rurik. Vi har brukt over 15 000 timer på å sette den sammen. Den drives med en egenkapitalavkastning på 23%, en utbyttegild på 3,3%. I tillegg til det så opererer porteføljeselskapene i land og regioner med solid underliggende vekst. Og det gjør sitt til at vi forventer en inntjeningsvekst på 13% for inneværende år, og på 14% for 2019. Porteføljen prises videre. Den P på 12,8 på 2018, og 11,2 på neste års inntjening. Hvis vi ser det opp mot øvrige markedet, så ser vi at Rurik prises med en rabatt på 24% relativt til de modne markedene, her målt med verdensindeksen. Vi synes det er meget attraktivt for en portefølje med denne type lønnsomhet og vekstkraft. Så hvis vi oppsummerer her, det vi søker å gjøre i Rurik, det er å investere i de langsiktige strukturelle vinnerne i de mest vekstkraftige delene av verden. Vi investerer i selskaper med god ledelse, sterke markeds- og industriposisjoner, og kapitallette og lønnsomme forretningsmodeller. I tillegg til det så hjelpes altså disse selskapene frem av en lang rekke megatrender og økonomiske tyngdelover. Verdsettelsen av porteføljen mener vi også er meget attraktiv, og da spesielt sett relativt til modne markeder. Så med dette som utgangspunkt så mener vi at vi har et veldig godt vakthold utgangspunkt for å levere ledende verdiskapning til fondet sine andelseiere i årene som kommer. Samtidig så minner vi om det at ingen form for større progresjon eller fremgang går langs en rett linje, og vi må være forberedt på tilbakeslag og korreksjoner underveis. Men for de av dere som sitter på en langsiktig aksje- eller fondsportefølje, så mener vi at det er på høy tid at dere ser nærmere på noen av de fantastiske veksthistoriene som finner sted i disse økonomiene.